Nei, ikke jo, 29 sekunder etter Sverige. Og han også har tapt 4 sekunder til Vegard Ulvang fra veksling. Så han og Gunde Svan og Finne Nie som etter har holdt nøyaktig samme fart. Så Italia og Østerrike etter Prokhorov og som dere ser. Og så kjører Vegard. Nå kjører han den bakken der. Nå er det siste runde her, og nå vil han gi Bjørn Dæhlie all den hjelp han kan få. Og han kjører sikkert ikke overdrevet. Han har ikke mistet hodet. Vegard bare vet at jeg har så mye krefter igjen at jeg har råd til å kjøre den bakken. Og hvorfor ikke gjøre det når Bjørn Dæhlie får et par sekunder ekstra? Her vil de legge inn alle slags sikkerhetsmarginer som tenkes kan. Vi har tidligere vært inne på det. Det virker nå som bare et UL, et fall eller noe annet kan frata Norge dette stafettgullet. Men det har vært fall tidligere i VM-stafetter. Vi husker Pål Gunnar Mikkelsplass i 1982 i Oslo, da Norge ledet ganske kraftig på de andre lagene. Og så falt Pål Gunnar i en utforkjøring i Nordmarka, og så kom de andre lagene opp i ryggen på oss. Eller i hvert fall Sovjetunionen. Men da var han vel så stiv og sliten og på defensiven at han vel nærmest falt for han ikke kunne holde seg på beina. Han mistet litt styringen, og det virker ikke å være tilfelle med mannen som går her nå. Og jeg tror neppe heller at Bjørn Dæhlie, om han ikke skulle være 100% i slag, hvilket vi ikke vet helt sikkert etter halvsunde, at han ikke skal balansere rett på skiene hvis han proporsjonerer med kreftene sine på rett måte etter det forsprang han har fått. Og den offisielle tidtagningen, den er satt i gang her, ser vi. Det har gått ett minutt siden Vegard passerte. Og Isometse, han slipper ikke Gunde Svan. Og spørsmålet er, hva med de bak? De kommer trampene her. Og ja, det betyr vel at... Unnskyld, jeg tror det er faktisk Hellas som er passert med 5 kilometer. Ja, men de kommer likevel trampene bak. Og hvis Gunde har tapt til Vegard, så er det spørsmålstegn. Hva med Gunde? Er det han som går svakere enn er det Vegard som har økt takten? Og... det skal vi vel kanskje snart få et svar på. 1.28, da var det riktig, som vi sa uoffisielt i stad. Vegard har fortsatt økt da, til de bakenforliggende. Og så kommer Vegard. Det er et minuts vei omtrent til veksling. Det er masse folk langs løypa. Det skal jubles her inne og ute i løypa for en så fantastisk prestasjon som det norske laget har gjort. Og på tredje etappe, Vegard Ulvang. Og nå tror jeg du får ditt VM-gull, Vegard. Omsider så tror jeg det kommer i dag. Og Stein Langli på sitt andre, Bjørn Dæhlie på sitt andre. Det er litt farlig dette det jeg sier nå, men jeg tror sjansen skulle være så stor at... ja, jeg må si at nå er jeg 97% sikker på det. Det er bare de lille reservasjonene vi alltid må ha når det dreier seg om idrett. Og Bjørn Dæhlie svinger inn i vekslingsfeltet. Vegard Ulvang er ved enden av skistadion, har bare noen meter igjen. Bjørn Dæhlie står klar, og så skal vi få differanser. Bjørn Dæhlie, vi har 10 kilometer igjen, og det peier unna. Og pass på veksling nå. Ikke noe tøys til vekslingen. Husker du sa klappe før denne streken. Jeg synes du er litt langt unna nå. Ikke bli for ivrig. Ikke bli for ivrig, Bjørn Dæhlie. Vegard kommer i kjempefart og får klappe der, ja. Det er bra. Og peier inn foran. Ikke noe hinder der. Og så setter de i gang. Her kommer Jari Isometse for Finland. Ha, ha. Han var passert Gunde Svan, hvis ikke bildene lyd. Nei, der kommer Gunde. Og det er helt klart at Gunde, som du antydde, Kristian, han er ikke i kjempeslag her. Det er helt klart. Han har muligens fått føle det harde programmet. Han må ha gjort det, for dette er ikke Gunde sitt beste slag. Dessverre for Sverige, og dessverre for den flotte skiløperen Gunde Svan. Finland lå altså på annen plass, også etter 2 etapper. Da lå det 1.20,2 etter Norge. Nå er det blitt mye, mye mer, som dere skjønner. 1.20,2, han har vel, var vi 35 sekunder eller noe sånt nå herfra. Litt vanskelig å si, for det er mot mål. Nå går det vel kanskje å gjøre litt fortere på disse skøyteskiene, som ikke er befengte med festesmøring. Men det er helt klart at Vegard har gått veldig flott, men han har gått bra også, Jari Isometse. Det skal vi være klare over. Der er 1.20,2 passert. Tapt altså, det samme har Sverige som lå 1.20,2 etter. Og det er ikke så mye de har tapt på slutt, men de har tapt, og det er det vestlige. Norge bare øker, og så er Finland i gang. Jari Räsänen. 1.32 er Finland etter. Togni Bogren står der og tripper, skal vel ta sølvet da, tror de fleste her nå. 1.38 er Sverige etter på tredje plass. Og Bjørn Dæhlie, han virker å være akkurat passelig på hugget her. Rasjonerer nok med kreftene, tar selvfølgelig ingen sjanser. Det er om å gjøre vinne her og ikke å få beste etappetid. Og han har altså vært litt plaget med sår hals eller
vet, det ingen som vil si skikkelig hva, den, hva dette består i, men de sier at han i dag skulle være fit for fight. Så vi håper at det korrekt. Men det ikke så lett for toppidrettsmenn å merke dette før de begynner å presse kroppen sin. La oss håpe at Bjørn Dæhlie slipper å presse kroppen sin så mye at han merker det. Hadde altså over halvannet minutt da, til gode på Finland. Med veksling. Håper vi får tilbake dette bildet hvor vår svenske venn står til høyre. Det har gått 1.10, der kommer de av. Det har gått 1.10, han hadde 1.32 til Finland. Vi ser at Torgny Mogren har helt opp i ryggen på resenden. Nå har det gått 1.20 fra svenske sekundanten. Jeg tror ikke at resenden kjører så veldig hardt her foran. Jeg tror han tenker bare på en ting, og det er muligheten for sølv. Så lenge bildet ser slik ut, så er ikke noe særlig engstelig i det hele tatt. Jeg tror det ser ut som de to går relativt rolig akkurat i øyeblikket. De har tapt utrolig mye. De har tapt over 10 sekunder. Bjørn Dæhlie er inne på skistadion. Han har bare så vidt over 5 kilometer igjen av denne VM-stafetten. Klokka står klar til å settes i gang. Det han passerer